Ah. Ser du han derifra? Jep. Ja. Ah, en gunner her. Skal jeg bli glad for å bli hit, ass. Kommer han nærme? Nei, det går ikke. Synes du er flink, jeg, Mikke? Jeg er flink på den avstanden. Der, ja. Der, vet du. Det er bra jobba. Ja, takk.